under sitt fysste spark. Mødlå mitt, stein og grus, konne jærbonden heva sitt krus. Og han I 1975 skaut seg opp I toppdivisjonen, fikk med et lag som ga oss gull. At Bryne på banen best, så var det tid for å spille til fest. Da meinte 87 to kongen pokalen heim. Nå det duka for en ny. At Bryne laget I hjerta mitt spiller fotball I rødt og kvitt. Kom igjen og syng. Time, men nå kan vi tenke på valget.